Velsigna du dag over fjorden, velsigna du lys over land, velsigna de evige orden om håp og ei utstrakt hand. Verg dette lille du gav oss, den dagen du flytta oss hit, så vi kjenner du aldri vil la oss forkomme i armod og slit. På fredag skal vi ha allsangmatiné her i Vår Frue kirke. Og vanligvis har vi den klokka to. Det er jo et arrangement som en del folk begynner å bli vant til å være med på. Denne gangen begynner vi halv to. Det er så travelt i førjulstida at vi var nødt til å flytte litt på tidspunktet. Og da kan man komme og synge. Det er jo litt tidlig, men det er lov å øve på julesangene. Og førjulssanger og adventssanger og alle mulige slags andre sanger også. Her kan man komme og ønske seg de sangene man vil, og så synger vi dem sammen. Vi tror det er veldig fint å komme sammen. Man gjør jo det her i Vår Frue kirke, så kommer man mye sammen. Og da er det fint å synge sammen. Folk som synger sammen blir glade i hverandre, har jeg hørt. Jeg blir veldig glad av å synge, og jeg tror det er mange her som gjør det. Det er mange her i Vår Frue kirke og i området og i byen som liker å synge. Og da må vi lage en arena hvor vi kan få gjøre det, hvor vi kan få synge de sangene vi liker best. Og det kan de gjøre her, for her tar vi imot innspill altså, og forslag til hva vi skal gjøre. Det er ikke et veldig høytidelig arrangement her. Det er lave skuldre.